gjennom historien. En folkegruppe som har kjempet for toleranse, demokrati og mangfold med livet sitt mange ganger, sist på 90-tallet. En folkegruppe som har vært utsatt for folkemord flere ganger i historien, uten at resten av Europa bryter seg særlig. Den folkegruppa er bosniske muslimer, en majoritetsfolkegruppe i et selvstendig land i Europa, hjemlandet deres, Bosnia og Herzegovina. Landet har møtt på flere typer okkupanter med forskjellige ideologier. I dag befinner bosniere seg ikke bare i Bosnia,